tid. Første runde i streamen. Ja. Nei, ok. Jeg joiner, ja, men da. Da kommer vi til å dø med en gang i streamen, da. Ja. Er det bra eller dårlig? Det er dårlig, men vi kan... Skal prøve å gripe? Nei. Jeg må bare legge ut denne på Snap. Vi tar retail, eller noe sånt. Ok, da tar vi retail bare. Sånn. Nå har jeg sendt den ut. Få ta på den. Sånn, folkens. Du skal legge det ut på theslap.com. Slap. Ja. Du får med telefonen min nå. Skal vi se. Vi fikk en heavy shotgun og noen C4 med en gang. Det er ikke dårlig start. C4 liker vi det. Ja. Folkens, vet du hva som har skjedd med meg? Det lagger. Fader, det lagger på meg. Ja. Ui, jeg greier ikke å gå nesten. Jeg streamer, Luke. Hæ? Ja. Er du en liten streamer, eller? Hæ? Hva sa du? Nei, bare ikke. Jeg streamer, og da er nettet dårlig. Ja, det var det jeg sa. Har du vært i det lille ølaktet? Nei. Fy fader. Det er en hus i fyret mitt. Nå kan jeg. Ah! Filip. Det er bare burst. Bare burst. Fy burst! Gjør du meg ferdig? Han er bak det. Profil. Derfor jeg liker. C4. Jeg har 0 AR-skudd, så nå er jeg 54. Jeg tror jeg hadde noe. I en... Så går det i den basen der. Eller base. En nerd-bas. Nerd-basen. Så har du litt minneske nå, ja. En, ja. Det er bra. Nei, jeg tok de andre. Ja, nå skal jeg rekke folk som jeg har fått der. Jeg er god. Da var jeg trengt å bygge. Han har sikkert lite liv, han der. Hallo, bro. Ja, men jeg trykket på pumpen. Han ville ikke skyte. Fy faen. Han der sugde dritt. Ah, good game, Philip. Åh. Ah, fy faen. Det er den kuleste, mann. Jeg spiller med Nico. Ja, ok. Gå over til spillchat.
Hallå Nico. Hallå. Jeg streamer, jeg. Du, Philip. Hva er det? Kan jeg være så snill bli modd på accounten din? Hva er det? At jeg kan kicke folk som skriver stygge ting. Gi dem en cooldown, sånn at de ikke kan skrive noe på ett minutt, fordi de må skrive noe stygt. Ja, hvordan er det, ja? Jeg må skrive noe i chatten først, da. Jeg stikker på kanalen din, da. Philip, nei, ja. Jeg går og hjelper Lukas med spillgreia. Vent. Og så høyreklikker du på navnet mitt. Eller de pinene på siden. Hæ? Gjør det på mobilen, helst på mobilen. Og så gjør om til moderatoren. Hva gjør jeg? Jeg tror du høyreklikker. Eller du ser de små pinene på siden av navnet mitt. Når jeg går inn på. Er du på YouTube med mobilen din? Er det nå? Så høyre, du ser, gå på navnet mitt, så klikker du på det. Jeg skal gå inn på streamen. Ja. Ja. Og så klikker du på 33 prikkene ved siden av navnet mitt. Det står ikke... Nei, må vi gjøre det? Jo, vær så snill. Ja, men jeg vet ikke hvordan jeg gjør det. Ok, trykk på chatten min, da. Trykk på det jeg skrev. Ja, trykk på det jeg skrev. Ja, men nå er jeg inne på videoen, og jeg har ikke noe... Det står bare på skjermen. Ja, da bare spiller vi, da. Jeg hjelper deg nå, jeg. Ja, jeg vil droppe. Jeg døde av en noob. Det var fordi du klappet, Philip. Nei! Jo! Ja, men shotgunnen ville jo ikke skyte. Du klappet mens han prøvde å skyte. Ja, jeg klappet på siden, og så kom han. Ja, og så bytte jeg til shotgun igjen. Da klarte jeg å treffe han, og han traff meg i bein, og han tok meg. Hvordan? Nei, kjip. Åh, butek. Ser du fortsatt på Nico, streamen? Ja. Mm. Ok. Hvor skal vi dra? Jeg tar det lille skrapet seg. Ja, det er det store, ja. Store skrapet har blitt mer populær, synes jeg. Sånn aldri går det nå. Bare flaks at ingen går ut. Ingen går ut. Er dere i fight?
Donovik greier ikke å drepe meg, han suger. Okay, så jeg har bare revolver, ja. Bare revolver, ja. Ja. Hallo? Hei! Hei! Så tøy. Ja, nei. Du har en Bruce Philip, og så har du en pump, og så har du en tactical. Ja. Hører folk. Mm. Luke! Pella, gil meg her. Pella, gil meg. Nei her. Luke, Pella, gil meg her. Hva faen? Fort deg. Fort deg. Ja, da. Fokka inn. Nei! Det er en igjen! Luk bak deg! My god, du dør! Jeg har bare en revolver, jo! Bak deg, bak deg, bak deg, bak deg! Ja, ta den da, Luk! Ja, nei! Hvorfor kikka du? Han skal gå og legge seg. Bytte du da. Ja. Så når du går på mobilen din og prøver å trykke på navnet mitt, så står det ingenting, så er det ikke noen sånn tre piler ved siden av. Sånn tre prikker. Hæ? Jeg tar det lille. Ja, jeg tar det. Og lagt det. Hei. Åh, litt så heavy shotgun. Ja, hvis you need help. Ja.
Lukas er en lille noob. Endelig. Nico, er denne videoen... Jeg tok så mye sånn. Hæ? Den jeg, jeg og du og Håkon spilte i går, når vi vant. Jeg skulle se, men jeg glemte å se. Den tok sykt lang tid for å komme til oss. Det er jeg som går opp på taket. Ja. Den tok mer enn det jeg, eller de andre videoene har tatt, altså. Det kan være på grunn av at den varte lenge. Jeg har mange videoer som varer lenger enn det, da. Nei, men at videoen var stor. Ja. Jeg kan ta den, jeg. Jeg snakker minus, jeg. Har du C4? I'm in Chris Brown party. I'm freaking Friday. Ok, så du har ikke C4. Har du sett C4? Nei. Ok. Thank you. Her. Skal vi ta... Slurp. Ta den. Nei, ja, men... Neste runde skal vi ta Blitz Duo. Ja. Da får man litt mer mats og sånn. Ja. Thank you. So far as well. Sure. Ja, du har kjempa, du, da. Ja, jeg tok litt. Hæ? Dø! Må du skru av? Ja. Snart! Hva var det rundt, altså? Legendary Scar for 500 metall. Vil du ha Legendary Heavy Shotgun, eller? Nei. Har du ikke lyst på det? Ok. Jeg tenker snakker skudd der, ja. Fy faen, ikke. Hvor er det folk, da? Jeg har lyst på å fight. Jeg er ikke luta i det huset her, for det. Nei. Ikke sikker, da. Det må vi. Jeg stikker de ringene. Eller skal du få den skaren? Jeg har lyst på den skaren, da. Ja, hvor mye har du nå, da? Jeg har sånn 250 hud. Nei, metall. Og du trenger... 500. Ja, du rekker ikke. I know. Hvis du ikke hjelper meg, da. Jeg driver. Hva da? Metall. Åh, jeg mangler sånn litt i grann. Det er jo ikke metall i nærheten. Er det mer metall? Ja, vi må mine lyktestolper og alt sånn. Cirka kommer ikke til å hitte mye.
er så nærme. Hvor mye mangler da? Jeg mangler sånn 30 metall. Jeg har 6. Der. Ja, jeg har 2 til her. Jeg har stikket i ring. Snart! Snart! Herregud. Filip, ja, du må også. Jeg plukker deg. Filip, du må hoppe på. Ja da. Oh my god. Det gikk til jeg så det, jeg så det. Det er på sikkert. Vi må ha dem ungdom i. Ja. Jeg hender det. Skal jeg kjøre? Ja. Du må kose mest på sikkeren, ass. Ja. Men hvis vi blir skjøtet etter, så må vi bygge også. Ja. Ja. Ja! Bry meg ikke. Ut. Ut, Luke. Eller ut, Luke. Den pelle ut. Pappa. Oi, du på der mitt. Nei, jeg har challenge. Ja, men du kan åpne, men ikke ta det. Ok. Ja. Gå vekk med en gang, vær så snill. Ja. Hvis jeg tar noe, så kan du få det. Skille av jeg. Nei, her tror jeg det er folk. Etter en runden. Det blir jo ikke lang stream heller da. Det blir jo kvart et halvtime. Nei, det blir jo nesten... Oi. Det blir bare nesten en halvtime, jeg streamer med bare. Ja, ja. Beast. I take you down. Hvor mange liv har du? 96. Nei, det er 14 folk, og det er ikke langt. Nei! Det er mot øya. Det er noen legender her borte. Av minien. Ser du folk?
betyr det egentlig? Åh, inne i stormen bak oss. Takk. Takk, broder. Det må ha jo han. Vi må få den healen her. Ja. I wake up in Chris Brown's body. Hvor mange sniperskudd har du? Jeg har 40. Ja, jeg har 18. Det er folk her. Ja. Åh, den var god. Hvordan? Hvordan? Jeg har ikke lurt den! Hæ? Nei! Jeg la den i sofaen, jeg! Nei, nå går jeg. Ha da. Ja, da. Søren at vi vant... Nei, søren at vi ikke vant den... Men det var veldig god at vi får bare løfte der. Streamen ble så lang. Ha det.